Nå på Nesodden videregående skole, hvor vi snakker med elevene om hva vi kan gjøre for å få mindre kjønnsdelte utdanningsvalg i Norge. Jeg hadde muligheten da jeg gikk til ungdomsskolen å velge et yrkesfag som veldig mannsdominerende, men jeg valgte det bort fordi jeg ble anbefalt å velge det bort. Allerede fra du skal søke fag på videregående, så det visse ting som blir veldig stereotypisk kvinner og stereotypisk menn, som gjør at det blir mindre attraktivt for meg som gutt å for eksempel velge helse og omsorg på skolen og videre i yrkeslivet. Jeg skulle ønske jeg var tøff nok til å stå opp for meg selv og ha litt mer støtte fra familien til å gjøre det jeg hadde lyst til. Da. Ikke sitte her nå på skolebenken og vite at jeg har 7 år igjen på skolebenken.